Hvis dere tror at det kjennes risikofritt å sitte her og spille Johann Sebastian Bachs aller enkleste preludium med minst tre konsertpianister i salen, så tar dere feil. Men så er dette en bok om å ta feil. Og det er en bok om å gjøre skumle ting. Ting som vi aldri har gjort før, og som vi ikke kan, men som vi har lyst til å lære oss. Og det handler om at hvis vi ikke danser, hvis vi skal vente med å danse og synge og spille til vi kan det, så kan vi, ikke sant? Så får vi aldri gjort det. All this time, oh, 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 all this time, you've had it in you, just sometimes need a push. And all this time, oh, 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 all this time, you've had it in you, just sometimes need a push. Jeg tar den en gang til, for nå fikk jeg klang. All this time, all this time, you've had it in you, just sometimes need a push. Men så er det ikke bare det. Ikke sant? Det sitter jo tre konsertpianister og hører på dette her. Hører på meg. Surrer meg gjennom dette her sånn. Og det gjør de uten å himle med øynene. De gjør det uten å tenke, hvordan å gjøre sånt i offentligheten. Og det er raushet. Det å se andre prøve nye ting. Kanskje ting vi er bedre til det, bedre enn dem til, men de prøver. Vi får se at de lærer. Det finnes ikke noe finere enn folk som lærer. For eksempel. Og gjør det. Og gjør, nå skal jeg ta den akkurat den om igjen, helt til jeg kommer på hva jeg skal si. Vi må hjelpe hverandre til å lære, og vi må tørre å gjøre feil. Og hvis noen likevel ler, for det er det alltid noen som gjør, så kan vi tenke oss, jeg var der, jeg turte det, det er ikke bare Ingrid Bjørnov. Jeg er fantastisk! Velkommen til raushetens tid! Tusen takk!